God aften og hjertelig velkommen til en vårkveld I Paris. Og hjertelig velkommen til finalen I Melodi Grand Prix 1978. Vi befinner oss akkurat nå på scenen. En av de største boulevarder I Paris. Hvor vi har utsikt til selve hjertet av Paris. Ile de Saint-Louis. Det var jo her Paris har sin opprinnelse. Det var her den første bosetningen fant sted. Vi fløy på Notre-Dame. Et mesterverk I gotisk stil. Og en av verdens eldste katedraler. Det tok 75 år å bygge den. Og Napoleon lot seg krone til keiser her. Glassmaleriene I Notre-Dame jo verdens berømte. Og turister valfarter hit for å se på dekorasjonene. Eiffeltårnet et annet kjennetegn I Paris. Det var Gustav Eiffel som lagde dette ferdig til verdensutstillingen I 1889. Det var da verdens høyeste monument, og han lovet at han skulle gi Frankrike verdens høyeste flaggstang 320 meter opp til kulen. Fra toppen av Eiffeltårnet ser vi ned på Palais de Chaillot, som ble lavt til en annen verdensutstilling I 1937. Dette tjener I dag som museum og teater. Og vi har forflyttet oss ned til Place de la Concorde, hvor Champs-Élysées begynner. Og langt der oppe skimter vi triumfbuen, selve symbolet på Frankrike. Første direkte bilde fra Paris viser oss riktignok månen, men om en stund vil vi også se triumfbuen fra en annen vinkel, og her dukker den opp. Vi har nå forflyttet oss 180 grader og står på Avenue de Gendarmerie. Og mens Paris-trafikken ruller forbi, så tar vi en titt inn I Palais de Congrès, hvor selve slaget skal stå. Altså kampen om hvilken melodi som skal få smykke seg med titlen Melodi Grand Prix 1978. Det Denise, Fabre som sammen med Léon, Zitrone som skal være vertskap på vegne av fransk fjernsyn. Begge to har lang erfaring I fjernsynsarbeid foran og bak kamera. Denise, Fabre spiller også teater når vi tiden trykker til. Og hennes kollega som vi skal møte om et øyeblikk, Léon, Zitrone. Jeg får tid til å skrive 15 bøker innimellom 20 års fjernsynsarbeid. God aften, damer og herrer. Erev tov gvirotai virabotai. Mine damer og herrer, god kveld. Merci. Et merci d'avoir choisi
de passer avec nous cette soirée pour suivre ce Grand Prix Eurovision de la chanson. Ce concours spécialement conçu pour la télévision a pour but d'encourager la production originale, la production de chansons originales de qualité dans le domaine populaire. Et cela en offrant aux auteurs et compositeurs cette confrontation internationale de leur œuvre. Et très internationale, puisqu'il y a ce soir 20 pays participants. La Suisse, la Belgique, le Luxembourg, les Pays-Bas, l'Espagne, l'Italie, le Portugal, il y aura aussi la Turquie, la principauté de Monaco, et puis aussi l'Allemagne, l'Autriche, Monaco, l'Irlande, Israël, l'Irlande et le Royaume-Uni, et bien entendu la Suède, la Finlande, la Norvège, le Danemark et bien sûr la France. Tous ces pays prennent cette émission en direct. Disse landene selvfølgelig med på den direkte sendingen i kveld, men i tillegg sender også Jugoslavia, Tunis, Algerie, Marokko, Jordan og Island direkte. I tillegg viser også Øst-Tyskland, Polen, Ungarn, Tsjekkoslovakia, Bulgaria, Sovjetunionen, Hongkong, Dubai og Japan. Programmet som opptak. Så jeg tar vel ikke for hardt i når jeg sier at dette programmet blir sett på av flere hundre millioner seere. Selve konkurransen har foregått siden 1956. Norge kom først med i 1960 og har blitt vunnet en gang av Sverige og Irland, to ganger av Spania, tre ganger av England, fire ganger av Luxemburg og Nederland, og fem ganger av Frankrike, som siste gang i fjor i London, vant med Marie Myriam som sang L'Oiseau et l'Enfant, og det er derfor finalen i kveld er blitt lagt til fransk fjernsyn. Hvor finalen skal gå neste år, det vet vi ikke før denne kvelden er omme. Finalen blir arrangert i EBU, det vil si den europeiske kringkastningsunionens navn, som forresten feirer 25-årsjubileum neste år. Og vi ser nå den personen som har overtatt etter Clifford Brandt, den gamle overdommeren, som i 10 år har hatt ansvaret for at dette skal gå riktig for seg. Etterfølgeren, som vi ser her, heter Frank Naef og er sjef for spesielle programmer i EBU. Ladies and gentlemen, thank you very much for following with us this evening here in Paris the live broadcast of the Eurovision Song Contest, which is being presented to you by one of France's favorite television announcers, this very charming and very beautiful lady, Denise Fabre, and by myself. This contest, specially designed for television, is intended to promote the production of top quality, popular, original songs by giving authors and composers an opportunity for comparison of their work at an international scale, a highly international scale indeed, since tonight 20 countries are participating in the contest, and by order of the draw, I shall quote Ireland, Norway, Italy, Finland, Portugal, France, Spain, United Kingdom, Switzerland, Belgium, Netherlands, Turkey, Germany, Monaco, Greece, Denmark, Luxembourg, Israel, Austria, and Sweden. That makes 20. The competition in existence since 1956 has been won once by several countries, twice by Spain, three times by the United Kingdom, four times by the Netherlands and Luxembourg, five times by France. Last year, France won it at Wembley, England, Marie Myriam singing The Bird and the Child. And that is why the show, the broadcast tonight, originates from Paris on TF1. The contest is held under the auspices of the EBU, the European Broadcasting Union, which includes Eurovision. Dear old Eurovision, I must say, will, by the way, celebrate its 25th anniversary next year, I mean in June 1979. The man who, for some 10 years, acted as scrutineer of the EBU, Clifford Brown, has now retired, and his successor in this capacity is Frank Naef, who is there on my left, on your right. Frank Naef has a very official title, I shall read it in order not to make a mistake, is the head of the Division of Special Television Programs at the EBU. Well, he is now the final authority on the conduct of the voting, but I will come later to explain you the details, the rules and regulations of the vote. Now, and for an hour and a half or so,
on with the songs, beginning, of course, as the draw has decided, by those who will sing for Ireland. Nous vous expliquerons le déroulement du vote tout à l'heure. Stemmegivningen skal vi komme tilbake til senere. Nå skal vi cirka en og en halv time høre på de forskjellige lands bidrag. Hvert land har med seg sin egen dirigent, og rekkefølgen blitt avgjort ved loddtrekning I Eurovisionens hovedkvarter I Genève. Og førstemann ut Irland. Cette émission de commence, eh bien je lui souhaite ainsi qu'à tous les autres artistes de connaître aujourd'hui joie, fortune et honneur. Et maintenant, place à la chanson. Ja, og første mann ut den irske sangeren med sin egen sang, Born to Sing, Colum C.T. Wilkinson heter han. Her han på vei inn på scenen, fulgt av... dirigenten Noel Keelehan. Callum C.T. Wilkinson har ganske kjent I England for å ha spilt musical, blant annet Jesus Christ Superstar. Men nå, Born to Sing, komponert, skrevet, fremført av Callum C. Wilkinson. Said it would never work. You said let us try. I said I'm a traveling man and I'll only make you cry. When the feeling hit me and I had to move along, you said you were right. I guess you must sing your song. And a man is born to do one thing and I was born to sing. Bed and watch shadows moving on the wall. The loneliness is killing me, so I turn the radio on. And I need you now and want you in the slow morning light. And the music makes it easier, but it doesn't make it right. And the man is born to do one thing, and I was born to sing. Understand why I live this way. Songs keep moving in my head, there's music I must play. So I pack my bags and once again I get out on the road. Another day, maybe tonight, I'ma catch my soul. And a man is bound to do one thing. Her kommer Jahn Teigen og har virkelig bestemt seg for at det var ikke den døren, nei, det var inne I heisedøren fullt av Randi Jonsson, Fia Kvale og Gro Bergsland og Karsten Klaumann. Jahn Teigen, Tønsberg-gutten, har
begynte sin karriere I et kor når han var 9 år gammel. Senere har han da sunget helt andre ting, som vi sikkert kjenner til, blant annet I Israel. Sang han med en gruppe som het The Lions of Judea. Og han faktisk kjente I den israelske delegasjonen. Her det kommet lykkelig opp av heisen. Kai Eide ansvarlig for tekst og melodi til denne til dette innslaget. Karsten Klaumann på plass. Mil etter mil. Hvil deg nå, du sliten. Hvil din kropp, før din kraft ebber ut. Vann pipler inn I dine sko. Du vandrer I regn. Mot et lys som du kan se, men ikke jeg. Søk mot meg hvis du lengter. Rett ditt sinn mot et annet sted. Kom hit hvor jeg hvor solen nær. Du må ikke gå. Bil etter bil, etter bil. Etter bil, etter bil, etter bil. Det lengselen som driver deg mot et lys som du kan se. Tenk deg om. På lista Italia med melodien Questo Amore eller på norsk Denne kjærligheten. Teksten av Sergio Bardotti. Komponistene Dario Farina og Mauro Lucini, som to kjente navn I italiensk populærmusikk. Gruppen Ricci e Poveri skal fremføre den. Det ganske stort navn I Italia for tiden. De har holdt sammen I 10 år forresten. Har to andre plasser I San Remo-festivalen I 1970 og 71. Har mye arbeid for italiensk TV. Og turnerer for tiden for fulle hus I Italia. Jahn Teigen tar imot akkurat. La oss håpe at det bringer dem lykke. Dirigenten Nicola Samale dirigerer, og vi klare til å høre på Questo Amore. Musikk
piaci da morire questo amore. Dai smettiamo di ballare questo amore. Qui fa caldo, siamo un po'. Amore, io domani non lavoro, io nemmeno. La tua bocca è sulla mia, che fatica andare via, cominciava così, così. Finlands bidrag heter Anna Rakkaudelle Tillaisus. Det är på norsk gi kärleken en chans. Och det är damen vi ser här I bilden som slipper de andra för sig in I heisen, säger Simula, som har skrivit texten. Hon har representerat Finland I utlandet flera gånger. Scheele I 71, Aten 73 och Rostock I 77. Reijo Karvonen komponist med en solid musikkbakgrunn. Om et år han ferdig fra Sibelius Akademiet I Helsingfors. Om Seija Simula kan det videre sies at hun liker helst å synge ballader, men at hun også har sunget inn Abbas Ring Ring og I Do, I Do, I Do. Her ledsages hun ut på scenen av sitt bakgrunnskor og dirigenten Ossi Runde. Han med for 11. Gang I denne sammenhengen for Finland. Anna Rakkaudelle Tillaisus. Aikuisten. Silloin toivon suurta rakkautta sydämeesi sun, siten helpompi on tiesi taivalta. Kovaa maailmaa, niin kaikkea on.
aika pysähtymään silloin, toivoisin. Pian huomaan, susta kasvanut mies. Usein matkallasi aikuisten niin kovaan maailmaan, moni aate, ihon väri vaatii kantaa ottamaan. Mutta tärkeintä on rakkaudelle antaa tilaisuus, muista senkin voittaa aikauus. Usein matkallasi aikuisten niin kovaan maailmaan, moni aate. Neste land ut Portugal. Sangen heter Daily Do. Det handler om en drake. Ikke en sånn som spyr ild, men en drake som man kontrollerer fra bakken ved hjelp av en lang tråd. Og det kanskje derfor at kostymeringen på de to damene I gruppa... Oi! Gruppa Gemini har kledd seg I slike flagrende gevanter. Tekstforfatter heter Carlos Quintas selv sanger og skuespiller og komponisten heter Vitor Namete Tilo Krasman dirigent og om gruppa Gemini kan vi si at De Portugals første og eneste gullplatevinner, det vil si de har solgt 60 000 plater. Tilo Krasman, dirigenten, dirigerte Melodi Grand Prix for Portugal også I Nederland I 1976. Deilig do. Bye.
bien, c'était l'Irlande. Oh, det. Det som forteller oss at vi har møtt Irland, Norge, Italia, Finland, Portugal, og vi skal se Frankrike, Spania, England, Schweiz og Belgia. We just heard Ireland, Norway, Italy, Finland and Portugal, and now we're going to hear France, Spain, United Kingdom, Switzerland and Belgium. Den franske sangen heter Il y a toujours des violons, det vil alltid være fioliner. Det Joël Prévost som skal synge. Tekst ved Didier Barbelier. Og komponisten heter Gerard Stern. Og mannen som nå skal dirigere TF1s orkester heter Alain Goranger. Altså, il y aura toujours des violons. Si tu n'aimes pas la pluie, allez vivre au soleil d'Italie. Si tu veux, tu peux bien changer de garçon. Si tu n'aimes pas ma chanson, et si tu en as envie, fais même la révolution. Mais il y aura toujours des violons d'amour, mais il y aura toujours des chansons qui disent que c'est pour toujours, mais il y aura toujours des amants pour se retrouver à chez nous, mais il y aura toujours des enfants pour se jurer un grand amour. Tu peux bien t'habiller en jean, en pantalon ou en smoking, vivre comme un homme, être libre si tu veux. Tu peux bien dire que le mariage, ce n'est vraiment pas de ton âge. Je connais ce sentiment, pour toi la vie n'est qu'un voyage. Mais il y aura toujours des violons pour jouer les chansons. Mais il y aura toujours des chansons qui disent que c'est pour toujours. Mais il y aura toujours des amants pour se retrouver à chaque jour. Mais il y aura toujours des enfants pour se jurer un grand amour. Mais il y aura toujours des violons pour jouer les chansons. Bailemos un vals, la oss danse vals, lyder oppfordringen fra Spania. Det José Vélez fra Kanariene som skal stå for denne invitasjonen. Teksten skrevet av Manuel de la Calva. Han skrev for 10 år siden forresten også La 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 La, sammen med Ramón Arcusa, som forresten også dirigerer her i kveld. Denne La La La-melodien, som sangerinnen Maciel sang opp til seier i Melodi Grand Prix i London i 1968. Det altså den samme komponist og tekstforfatter som ligger bak i år. Vi får se hva som har skjedd på 10 år.
Den gangen kalte de seg forresten for Duo Dynamico. Men nå plass på scenen for José Vélez, Bailemos und Vals, og Ramón Arcusa dirigerer. Michelle, ¿dónde estás? Yo no sé si tú recordarás el verano que juntos pasamos los dos y que nunca podré yo olvidar. Oh, Michelle, te perdí, nunca más he sabido de ti. Solo espero que un día regreses a mí y de nuevo te pueda pedir. ¿Dónde estás? Yo no sé si tú recordarás el verano que juntos pasamos los dos y que nunca podré yo olvidar. Oh, Michelle, te perdí, nunca más he sabido de ti. Solo espero que un día regreses a mí y de nuevo te pueda pedir. Une bonance avec moi, ¿quieres que bailemos un vals? Na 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 na. Une bonance avec moi, ¿quieres que bailemos un vals? Na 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 na. Bailemos un vals. Bailemos un vals. Une bonance avec moi, ¿quieres que bailemos un vals? Na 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 na. Une bonance avec moi, ¿quieres que bailemos un vals? England skal jo synge om The Bad Old Days. Ikke de gode, men de vonde gamle dager. Coco heter gruppen som skal fremføre den. Og tekst og musikk av et team som består av Stephanie D. Sykes og Stuart Slater. De har sin første hit med denne låta siden samarbeidet begynte. Jeg får kanskje forklare litt om den heisen som jeg snakker om. Det nemlig så at artistene befinner seg en etasje under selve scenen. Og de må da ta heis for å komme opp på selve scenenivå. Jeg tror ikke tenke på hva som vil skje hvis heisen plutselig stoppet. Men det har hittil gått bra. Og vi håper det fortsetter utover kvelden også. I spissen kommer Erlin Ainsworth. Gammel veteran i denne sammenheng, vært 22 år i BBC, i Haag i 1976, dirigerte han England fram til seier med Save Your Kisses for Me, med Brotherhood of Man. Men nå altså, Coco, The Bad Old Days. Tossing, turning like a ship with
song without a key. Remember when I was all alone without a soul to call my friend? Who'd have thought those days would ever end? Remember why I'm gonna stay with you until the day I die. We can watch the good old days go by. Som heter Vivre, det å leve. Damen vi ser i bildet skal fremføre den, og hun heter Carol Vinci, 28 år gammel gymnastikkskolestudent fra Genève. Hun tar sikt på å bli gymlærer. Komponisten Alain Morissot ble så inspirert av hennes sangstemme at han skrev melodien og Pierre Alain teksten. Og her er da resultatet. Dirigenten for det sveitsiske bidraget heter Daniel Chanet. Engelskmennene er glad for at det hele er over. Og vi tar imot Carol Vinci. Daniel Chanet på vei opp på podiet. Vivre, sunget av Carole Vinci. Nous nous évaderons, mon amour,
Pourquoi ne pas croire à la belle histoire qui fait chanter le cœur et le printemps? Ma vie a commencé avec toi, le soleil s'est levé dans la joie, tu m'as fait retrouver mon cœur d'enfant. L'amour, ça fait chanter la vie. Kjærligheten gjør at livet synger. Jean Vallée, dempe gemyttene på vei inn til heisen. Det er nemlig han som har, ansvarlig både for tekst, melodi og fremførelse. Og han er født I Belgia, representerer altså Belgia her, men bor I Paris. Han vant en amatørkonkurranse når han var 19 år gammel og bestemte seg for å bli sanger. Han ble velkjent for sine tolkinger av Gilbert Bécaud, Jacques Brel og Charles Aznavour melodier. Og blant hans store beundrere Juliette Gréco og Nana Mouskouri. Han representerte Belgia I 1970 I Melodi Grand Prix. Det var det året Norge ikke var med. Dirigenten heter Jean Musy. Tydeligvis velkjent her I salen. L'amour, ça fait chanter la vie med Jean Vallée. Vous met dans le cœur des crayons de couleur, dessiner le monde. Amour, on devient musicien, de vrais petits Chopin, rien que pour une blonde. L'amour, c'est tellement fantastique. Ça met le bonheur en musique, ça rit de toute sa symphonie. L'amour fait changer la vie. L'amour, ça vous met dans les yeux un regard fabuleux qui vous change un visage. L'amour, ça vous donne des ailes pour monter dans le ciel jusqu'au septième étage. L'amour, c'est tellement fantastique, ça met le bonheur en ça fait changer la vie. L'amour, c'est un grand magicien qui vous change un chagrin en moins d'une seconde. L'amour, en un mot commençant, ça vous donne 20 ans dans tous les coins du monde. Le bonheur en musique.
Ja. Well, we have just heard France, Spain, United Kingdom, Switzerland and Belgium. And now we're going to hear Netherlands, Turkey, Germany, Monaco and Greece. Vi har hørt Frankrike, Spania, England, Schweiz, Belgia. Og vi skal høre på Nederland, Tyrkia, Tyskland, Monaco og Hellas. Og ja, bilydene skulle tyde på at nederlenderne på vei. Det gruppen Harmony som skal fremføre den. Komponisten til denne låten har en tidligere vinner på samvittigheten, det Eddie Owens. Han komponerte vinneren I Stockholm 1975, Ding og Dong, med gruppen Teach-In. Teksten ved Dick Koyman og Tony Gispen, og dirigent Harry van Hoff. Tis okay. Gruppen Nazar på vei. Melodien de skal fremføre heter Sevinche, og det betyr Når jeg elsker deg. De alle amatører, bortsett fra en av jentene I gruppa. Komponisten, som også medlem, heter Dagan Baidur. Har sitt første store gjennombrudd her I kveld som komponist, men påstår at han fremdeles amatør. Teksten ved Hulki Akturns, og han ble bestilt til å skrive denne teksten da det ble bestemt at de skulle synges på originalspråket. Tidligere har man kunnet velge hvilket språk man kunne synge på, da
sang de fleste på engelsk eller på fransk. Dirigenten Ono Tunç dirigerer Sevinche. Tyskland stiller opp I år med en melodi som heter Feuer, nemlig ild. Tekst og melodi av John Møring og Jan Frankfurter. Irene Scheele heter damen som nå heisdøren lar oss få oss til å forsvinne. Hun egentlig født I England, men nå gift og bosatt I Tyskland. Og det ikke første gangen hun... med I denne sammenhengen. I 1974 representerte hun Luxemburg I Brighton I England. Og for å sørge for at melodien og teksten får skikkelig behandling, har en av opphavsmennene, nemlig Jan Frankfurter, tatt mål av seg til å dirigere Tysklands innslag som heter Feuer. Her blir det mottatt med applaus før vi går inn på scenen I Palais de Congrès. Irene Scheele med Feuer.
Les Jardins de Monaco, havene i Monaco. Det Monacos bidrag til Melodi Grand Prix I år. For denne melodien kan vi vel sette som motto at mennesker møtes og søt musikk oppstår. Det nemlig så at komponisten Olivier Toussaint traff Karlin, og da visste han at han hadde funnet henne som han ville synge denne sangen sammen med. Med seg til å komponere hadde han dessuten Paul du Savneville. Teksten ved Jean Albertini og Didier Barbelivien. Karin og Olivier Toussaint på vei ut på scenen, fulgt av dirigenten Yvon Riola, skal synge Les Jardins de Monaco. La petite fille qui jouait au cerceau dit, tu t'en souviens? Le petit garçon qui jouait au ballon, oui, je m'en souviens. On regardait les voiliers italiens, oh oui, c'était bien. Y'avait un disquoir, des balançoires, et tu me donnais la main. Dans les jardins de Monaco, Chaplin aurait pu rencontrer Garbo. Annie va peut-être embrasser Bardot, comme toi et moi. Dans les jardins de Monaco, parmi les fleurs au milieu des oiseaux, Juliette a dû rencontrer Roméo. Petite fille qui me jetait du sable, dis-tu t'en souviens? Le petit garçon qui volait des cerises, moi je l'aimais bien. Il y a longtemps que je t'aime et tu sais, non rien n'a changé. À la claire fontaine, il y a toujours un amour à partager. Dans les jardins de Monaco, Chaplin aurait pu rencontrer Garbo. Fanny m'a peut-être embrassé Bardot, comme toi et moi. Dans les jardins de Monaco, parmi les fleurs au milieu des oiseaux, Juliette a dû rencontrer Romain. Hellas I år representert ved en sang under titlen Charlie Chaplin. Teksten ved Yannis Xantoulis, komponisten heter Sakis Tsilikis, og damen som nettopp forsvinner for oss heter Tania Tsanaklidou, og hun skal fremføre den. Tania Tsanaklidou har spilt teater fra hun var 8 år gammel, og nå en etablert skuespillerinne I Aten. Det skulle vel gi henne ekstra mulighet til å tolke denne sangen, siden hun har sitt yrke som den samme mannen som hun synger om. Dirigenten heter Charis Andriadis, kommer her.
Og det er klart for Charlie Chaplin og Tanya Tsanaklidou. Από τη γωνία καπελάκι μαύρο ασορτή στην παιδιαστική μας αγωνία τα χαραστινόμως θα τον βρει κόκκινο καρύπαλο στο πέτο μπαστούνακις μόκι και καϊκός άδεια από τσιγάρα το πακέτο κι άρχισε να βρέχει ο ουρανός Τσάρλι Τσάπλιν γεμάτοι αυταπάτες μια ζωή χαμόγελο ζεστό κι όσο διαρκούσε η ταινία τόσο και με πήγαινε μακριά δε μας μη τελειώσει η αλήθεια δε μας μη τελειώσει η ανθρωπιά Vi har da hørt Nederland, Tyrkia, Tyskland, Monaco og Hellas. Og vi skal høre de fem siste, Danmark, Luxembourg, Israel, Østerrike og Sverige. Well, we have just heard Netherlands, Turkey, Germany, Monaco and Greece. And now we shall hear Denmark, Luxembourg, Israel, Austria and Sweden. Sweden will sing the last. Om den danske sangen kan vi si at det er en beskjed fra hjertet, ifølge manuskriptet vi har fått på det. Den heter Boom Boom. Er et produkt av gruppen som fremfører den, nemlig Mabel. Fire danske unge menn. Her kommer de. De bor sammen i et kollektiv utenfor København. Og er deres største suksess til nå. Helmer Olesen, dirigenten, er på plass. Og vi får høre Boom Boom med den danske gruppen Mabel. Nej, du, jeg ryger ikke og trækker ikke spor. Så er det nok din kondition, der er værre end du tror. Nej, jeg gik op til lægen
og ved du hvad han sagde? At du skulle holde op med livet skoler fra i dag. Jeg lagde mig på briksen, og han undersøgte mig. Hvad skete der? Hvad sagde han? Hvad er der galt med dig? Det er ikke naturligt, hjertet hamrer løs, når man er forelsket i en bil. Hvis man mærker kæmpe smag, så bliver man lidt nervøs. Det er kærlighed, der banker på lille liv. Og det siger boom, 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 løs. Det føles som en torne, det er i mit bryst. Ja, det siger boom, boom, og banker som det sat. Ja, mor, det fandt om dag og nat. Nu kan jeg godt forstå, hvorfor du går og er så bleg. Heder mig, sig mig, hvad tror du, der er på vej? Det er den store kærlighed, jeg ved det fra mig selv. Så du har haft det, ligesom jeg. Fortæl, fortæl, fortæl. Det er helt naturligt, hjertet ham på løs. Når man er forelsket i en bil. Hvis man mærker kæmpe slag, så bliver man let nervøs. Det er kærlighed, der banker på en liv. Og det siger boom, boom, og boom, boom er løs. Det føles som en tåle her i mit bryst. Ja, det siger boom, boom, og banker som det sat. Det hammer, og det banker dag og nat. Det siger boom, boom, og boom, boom er løs. Det føles som en torden her i mit bryst. Ja, det siger boom, boom, og banker som det sat. Det hammer, og det banker dag og nat. Ja, disse damene skulle vel ikke trenge noe presentasjon. De skal representere Luxemburg. Heter Maria og Maite. Eller som kanskje de fleste kjenner dem, Baccara. La oss håpe at heisen kommer opp. Teksten til Luxemburgs bidrag, som heter Parlez-vous français, snakker de fransk, skrevet av Frank Dostal og Peter Sentner. Komponist og kveldens dirigent, Rolf Soya, identisk med mannen bak Baccara og deres hits. Han produserer platen deres, skriver melodiene, og så dirigerer han her i Paris. Han tar nå plass på dirigentstolen. Er klar til å representere Luxemburg. Parlez-vous français med Baccara. Parlez-vous français, la langue d'amour et de l'été.
Ah-Bah-Nee-Bee heter sangen fra Israel. Og ifølge bruksanvisningen så skal det være en kjærlighetssang på B-språket. Og B-språket er noe som israelske barn bruker når de skal snakke hemmelig. Det kan vel mest sammenlignes med vårt røvespråk. Ah-Bah-Nee-Bee er altså Israels innslag. Yehudi Manor er ansvarlig for teksten. Han er en av Israels best kjente lyrikere forresten. Izhar Cohen and the Alphabeta er en gjeng profesjonelle sanger og dansere. Og dirigenten og komponisten for Israels bidrag, Lurit Hirsch, er en dame, for øvrig den eneste damen som dirigerer her i kveld, er på plass. Izhar Cohen, and the Alphabeta, Ah-Bah-Nee-Bee og Israel. Oh.
Så det Østerrikes tur. Melodien heter Mrs. Caroline Robinson. Og det ingen hvem som helst. Det en østerrisk heks, meget moderne. Driver ikke med kosteskaft og den slags mer. Hun konsentrerer seg mer om telepati og televisjon. Springtime heter gruppen som skal fremføre den. Og det også de samme som ligger bak produktet. Det brødrene Walter og Gerard Markel og Robert Niedermeyer. Disse tre da ansvarlige for Mrs. Caroline Robinson. Dirigenten heter Richard Österreicher. Altså ingen tvil hvor han kommer fra. Det klart for Springtime med Mrs. Caroline Robinson. Mrs. Caroline Robinson fliegt nur mit einem Luftballon, denn sie hat den Besen satt als Nobelhexe diese Stadt. Mrs. Caroline Robinson, die Telepathie und Television, Schwefelgrad, Chanel und Bach, Mode macht sie schwach. Wenn sie will, ist es still, nur die Turbo schlägt. Mitternacht, die Sonne lacht, der Mond schlagt unendlich. Ein Wunder ist geschehen und niemand kann verstehen, warum es sei wieso. Es ist heute Hexen schon. Mrs. Caroline Robinson ist für Männer die Sensation. Sechs und vier statt Wiesen stehen, seit sie von den Wiesen fiel. Mrs. Caroline Robinson. Sverige. Det var gal dør, tydeligvis. Bjørn Skip skal synge Peter Himmelslands melodi. Det blir alltid verre fram mot natten. Og det har vel kanskje vært her I Paris I kveld. Jeg ikke så moro å synge sist. Peter Himmelslands har vært med I Melodi Grand Prix sammenheng før. Han var med I London I 1968. Hvor han hadde med en melodi som het Banne meg. Om Bjørn Skift å si at han startet å spille trompet når han var 9 år gammel. Men siden det har han også lært seg å spille piano og orgel. Og nå etablert soloartist I Sverige. Palmers dirigent, og det klart for Bjørn Skifs, og det blir alltid verre fram mot natten. Here's the top of the bill.
och kvällarna då lever jag. Jag blir bäst för vilken hem och vimsam på kvällen. Sticker ut och tar en öl och hör ett band. Jag dansar väl och mår rätt fin av värmen från någon flicka. Det blir alltid värre framåt natten. För mycket och ensam. Hittar alltid på någonting, gör vad jag vill. Har ingen att ta hänsyn till och ingen tid att passa. Bio spelar squash när jag får lust. Och käkar sen och dyrt och gott. Ja, det är rätt bra på kvällen. Det blir alltid värre framåt natten. Långt från alla ljus och alla skratter. Ligger vaken, tänker på dig. Minns för mycket. Det blir alltid värre framåt natten. Långt från alla ljusen, alla skratter. Ligger vaken, tänker på dig. Minns för mycket och ensam. Det blir alltid värre framåt natten. Långt från alla ljusen, det blir alltid värre framåt natten. You have just heard the 20 countries participating in the contest. Now time has come to select the best song. How is this to be done? Well, we will count up the number of points awarded. We are in radio contact with the 20 juries, one for each country, and each jury will give us the votes of the songs for the songs likes the most. Naturally, none of the juries can vote for the song representing its own country, so impartiality is guaranteed. For each jury, the chairman has been selected by an official body of the country concerned among the members of its staff, and the jury cannot include any show business nor song world personality. This is the second guarantee for impartiality. At this very moment, each chairman is collecting the votes from the members of his jury and is establishing the ratings. In a few minutes we shall receive here in Paris the ratings decided by each country and in each case called out by the jury secretary spokesman, and of course in the order followed since this contest has started. The song rated highest by each jury will be given 12 points, the song rated second will be given 10 points, the song rated third will get 8 points, the fourth one will get 7, and then 6, 5, 4, 3, 2, 1. The point system is fixed, is final, and has been laid down by Eurovision rules. As they arrive, these points will be posted here in Paris on the scoreboard, and the scrutineer, Mr. Naef, and his team will check that the points allocation and the additions are carried out correctly. Now, one last but very important point. Each jury has undertaken to shut off the sound and vision on its television set for the whole time that the other countries are giving their ratings, until it has voted itself. In this way, the voting results announced before theirs
will not influence any national jury. It may seem a little bit complicated, a little bit strict, but I shall say so much the better. In such an international contest, on such an international level, one is never too strict, one is never, shall we say, too careful. Denise. Merci. Bien voilà. Ja, som Léon Zitrone har sagt, så har vi nå hørt de 20 bidragene til konkurransen, og tiden er inne til å velge den beste melodien, og hvordan gjør vi det? Jo, vi i radiokontakt med 20 land, og i hvert land sitter en jury på 11 medlemmer som skal gi oss poengene for de sangene de liker best. Selvfølgelig kan ingen av landene stemme på seg selv, og juryen skal heller ikke ha en tilknytning til underholdningsindustrien. I dette øyeblikket samler juryformennene inn poengene som avgitt, og setter deretter opp en rekkefølge som via radiolinje skal overføres hit til Paris av juryens formann. Sangen som den nasjonale juryen, det vil si hvert lands jury, vil ha på førsteplass får 12 poeng. Annenplass 10 poeng, tredjeplass 8 poeng, fjerdeplass 7 poeng, og så 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Det disse poengsummene vi får høre fra hvert land, og som til slutt kommer opp på poengtavlen. Det aktivt overvåket av herr Naef og hans medarbeidere, som nå har ansvaret for at alt går riktig for seg. Dette en bestemmelse som fattet på høyeste plan i Eurovisionen og ugjenkallelig. Et annet viktig punkt at hver jury hverken kan se eller høre selve avstemningen før de har avgitt sine poeng, slik at det ikke skal bli påvirket av tidligere stemmer. Dette vil si at den norske juryen hverken kan se eller høre noen avstemning før de norske resultatene står på tavlen. Dette høres kanskje strengt ut, men i en konkurranse som denne kan man ikke være forsiktig nok. Men før alt dette så skal vi se en film. Det den kjente jazz-fiolinist Stéphane Grappelli var nylig 70 år gammel. Han har tidligere spilt med Django Reinhardt, den kjente jazz-gitaristen, på piano Oscar Peterson, bass Niels-Henning Ørsted, Pedersen, trommer Kenny Clarke. Thank you.
voilà, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, le ja, compte des voix est maintenant dette, fini. Skulle da være klart til å samle inn poengene. Premier jury, Léon. Ireland, hello Ireland, may I have your points, please? Ireland. Gentlemen calling. Here are the results of the Irish jury. Italy, 10 points. Italia for 10 points. Italy, 10 points. France, 6 points. France, 6 points. Frankrike for 6 poeng. United Kingdom, 3 points. England for 3 poeng. Fra Irland. Royaume-Uni, 3 points. Belgium, 12 points. Belgia for full score fra Irland, 12 poeng. Belgium in the lead, la Belgique en tête. Og leder selvfølgelig foreløpig. Germany, 1 point. Germany, 1 point. Tyskland for 1 poeng. Monaco, 4 points. Monaco for 4 poeng. Monaco, 4 points. Greece, 7 points. Hellas for 7 poeng fra Irland. Luxembourg, 2 points. Luxembourg for 2 poeng fra Irland. Luxembourg, 2 points. Israel, 8 points. Israel for 8 poeng. Israel, 8 points. Sweden, 5 points. Og svenskene får 5 poeng fra Irland. 5 points. And that completes the point of the Irish jury. Og Belgia på første plass. Italia får 6 poeng fra Norge og går opp til 16 poeng. Finland får sine 2 første poeng fra Norge. Frankrike får 3 poeng opp til 9. Switzerland, og Schweiz får sine første poeng fra Norge. 5 var det. Belgium, 7 points. Belgia får 7 poeng og går opp til 19. Tyrkia får 1 poeng fra Norge. Monaco får 4 poeng og går opp til 8. Israel, 8 points. Israel får 8 poeng og går opp til 16. Sweden, 10 points. Og Sverige får 10 poeng fra Norge. Mange takk, Norge, takk for hjelpen Oslo. En tout les cas, la Belgique mène avec 19 points. Voilà, et maintenant, le tour est à l'Italie. Allô, Rome, veuillez me communiquer vos points. Belgia ligger stadig på første plassen. Vi skal få poengene fra Italia. Portugal, 4 points. Portugal får 4 poeng. Frankrike får 10 poeng og går opp til 19. Schweiz får 1 poeng. Går opp til 6. Belgique, 6 poeng. Belgia får 6 poeng og går opp til 25. Pays-Bas, 5 poeng. Nederland får sine 5 første poeng. Tyskland får 3 poeng. Germany, 3 points. Monaco, 7 points. Monaco, 7 points. Monaco får 7 poeng. Til 15. Grèce, 2 points. Greece, 2 points. Hellas får 2 poeng og går opp til 9. Og Luxembourg får full score. 12 poeng og opp til 14. Israel, 8 points. Israel får 8 og går opp til 24. Merci. Og det var slutten på den italienske juryens avstemning. Belgia er fremdeles på første plass. Finland skal stemme. Irland får 3 poeng, går opp til 15. Frankrike 2 poeng og går opp til 21. Spania får sine 7 første poeng fra Finland. Schweiz får 1 poeng og går opp til 7. Belgique 6 poeng. Belgia får 6 poeng opp på 31.
Tyskland får 12 poeng, full score fra Finland opp til 16. Monaco 8 poeng. Monaco får 8 poeng opp til 23. Hellas får 5 poeng og går opp til 14. Israel får 10 poeng fra Finland opp på 34. Pardon, pouvez-vous répéter le nom du pays? Suède. Og Sverige får 4 poeng. Suède 4 points. Og 19 poeng. Merci Helsinki. Merci beaucoup. Israel har overtatt ledelsen foran Belgia. Bonsoir. Og Portugals resultater. Italia får 1 poeng, går opp til 17. France 2 points. France 2 points. Frankrike får 2 poeng opp til 23. Royaume-Uni 6 points. United England Kingdom 6 points. 6 poeng opp til 9. Belgique 4 points. Belgia får 4 poeng opp til 35. Allemagne 7 points. Germany 7 points. Tyskland får 7 poeng opp til 23. Monaco 5 points. Monaco får 5 poeng og går opp til 28. Grèce, combien de points? 8 points. Grèce 8 points. Hellas får 8 poeng og går opp på 22. Luxembourg 12 points. Og Luxembourg får full score opp på 26. Israel 10 points. Og Israel får 10 poeng. 10 points. Opp til 44. Et l'Autriche 3 points. Østerrike får sine 3 første poeng. Ceci termine, je suppose. Ceci termine le point attribué par le jury portugais. Bonsoir, au revoir. Merci Lisbonne. Og Israel I ledningen med 44 poeng. Paris, bonjour. Bonsoir. Den franske juryen skulle ikke være så vanskelig å få tak I. Irlande 5 points. Irlande 5 points. Ireland 5 points. Irland får 5 poeng opp til 20. Italia 4 points. 4 poeng opp til 21. Royaume-Uni 2 points. England får 2 poeng. United Kingdom 2 points. Til 11. Suisse 7 points. Schweiz får 7 poeng opp til 14. Belgique 12 points. Belgia får full score fra Frankrike opp til 7 og før. Monaco 1 point. Monaco får 1 poeng opp til 29. Grèce, og Hellas får 10 poeng opp til 32. Danmark får sine 7 første poeng. Israel 6 første. Israel 8 points. Israel 8 points. Israel får 8 poeng opp til 52. Sweden 3 points. Og svenskene får 3 poeng opp på 22. Merci Paris. Eh bien, il semble que ce soit l'Israël. Israël qui mène avec 52 points. Og Israel leder med 52 poeng. Allô, Espagne. Allô, Paris. Oui, veuillez me communiquer vos points, s'il vous plaît. Oui, bonsoir. Og vi får resultatene fra den spanske juryen. Italie. 8 points. Italie 8 points. Italy 8 points. Italia 8 poeng opp til 29. Portugal 1 poeng opp til 5. France 5 points. Frankrike får 5 poeng opp til 28. England 3 poeng opp til 14. Schweiz får 4 opp til 18. Belgia får 2 poeng opp til 49. Tyskland får 10 poeng og går opp til 33. Hellas får 7 opp til 39. Luxembourg 12 poeng.
Luxembourg 12. Luxembourg får da full score opp til 38. Israel, Israel får 7 poeng, 6 poeng, 58. Merci beaucoup Madrid, muchísimas gracias Madrid por vuestra participación. J'appelle maintenant, I'm calling Royaume-Uni. The United Royaume-Uni. Kingdom. Hello United Kingdom, may I have your points please? Hello. Og den engelske juryen skal tale. Calling. Here are the results of the United Kingdom jury. Italy, 6 points. Italia får 6 poeng opp til 35. Frankrike får 8 opp til 36. Schweiz får 2 poeng opp til 20. Og Belgia får full skår. 12 poeng, 61 poeng for de. Nederland får 3 poeng opp til 8. Turkey 1 point, Turkey 1 point. Tyrkia får 1 poeng. Monaco 10 points. Monaco får 10 poeng opp til 39. Luxembourg, Luxembourg får 7 poeng. Israel 5 points. Opp til 45. Israel, Israel får 5 poeng og går opp til 63. Og Sverige får 4 poeng opp til 26. Thank you very much London. Israel is still in the lead. 63 against 61 for Belgium. Israel mène avec 2 points d'avance sur la Belgique. Absolument. J'appelle maintenant la Suisse. Det Klaus Reis mellom Israel og Belgia. Og vi skal ha den sveitsiske juryen. Irland 7 poeng. Irland får 7 poeng opp til 27. Italia får 1 poeng opp til 36. Frankrike får 6 poeng opp til 42. Spania får 8 poeng opp til 15. Royaume-Uni 2 poeng. Royaume-Uni, England får 2 poeng opp til 16. Og Belgia får 10 poeng opp til 71 poeng. Tyskland får 3 poeng opp til 36. Monaco får 5 poeng opp til 44. Grèce 4 points. Hellas får 4, 3 og 4. Israel 12 points. Og Israel får full score. Israel 12 points. Israel 12 points. Oppe I 75 poeng. Merci Bern. Eh bien Israel est toujours en tête avec 75 points contre la Belgique 71. Et j'appelle maintenant la Belgique. Og kampen står da mellom Belgia og Israel, og vi skal ha den belgiske juryen. Irland, 10 poeng. Ireland, 10 poeng. For 10 poeng. Italy, 1 poeng. Italy, 1 poeng. Italia får 1 poeng opp til 37. France, 8 poeng. France, 8 poeng. Frankrike får 8 poeng opp til 50. Spain, 2 points. Spania opp til 17 poeng og fikk 2. Royaume-Uni, 4 poeng. England, 4 poeng opp til 20. Sveits får 7 poeng opp til 27. Tyskland får 5 poeng. 41. Monaco. Monaco 6 points. Monaco får 6 poeng opp til 50. Og Luxembourg får 3 poeng opp til 48. Israel får full skår igjen. Israel 12 points. Et bien Israel passe à 87 points contre 71. 87 poeng. Merci Bruxelles. Je voudrais me permettre de souligner l'impartialité des jurys, absolument, puisque le jury belge a donné le point maximum à son concurrent le plus dangereux. Hello, the Netherlands, may I have your points, please? Hello, Paris.
Og vi er på den nederlandske juryen. France, 6 points. La France, 6 points. Frankrike får 6 poeng opp til 56. Spain, 4 points. L'Espagne, 4. 4 poeng til Spania, 21. United Kingdom, 2 points. England får 2 poeng, 22. Switzerland, 8 points. Schweiz får 8 poeng opp til 35. 5 points. Og Belgia får 5 poeng opp til 76. Germany, 7 points. Germany, 7 points. L'Allemagne, 7 points. Monaco, opp til 48. Monaco, 10 points. Monaco får 10 poeng opp til 60. Denmark, 1 point. Denmark, 1 Danmark får 1 poeng opp til 7. 3 points. Luxemburg får 3 poeng, og de da oppe I 51 poeng. Og Israel får full score. Israel 12 poeng. And that completes the points of the Dutch jury. Thank you. Thank you very much. Ja, Israel leder da. Ganske klart foran Belgia. Ankara, est-ce que vous êtes en mesure de me communiquer vos points, s'il vous plaît? Det den tyrkiske juryen. Je vous entends très très bien, Ankara. Je vous remercie. I'm hearing you extremely well, Ankara. Irlande, 10 points. Irlande får 10 poeng fra Tyrkia. Est-ce que je peux vous demander, Ankara, s'il vous plaît, de parler tout de même un peu moins fort? Not so loud, please. Opp til 47. Thank you. Italia får 1 poeng. Italy, 1 point. Opp til 38. France, Frankrike får 4 poeng opp til 60. England. Royaume-Uni. L'Espagne, 7 points. Spain, 7 points. Spania får 7 poeng opp til 28. Royaume-Uni, United Kingdom, 6 points. England får 6 poeng opp til 28. L'Allemagne, 8 points. Germany, 8 points. Monaco, Tyskland får 8 poeng opp til 56. Monaco, 5 points. Monaco 5 poeng opp til 65. Luxembourg 2 poeng. Luxembourg 2 points. Luxembourg får 2 poeng opp til 53. Israel 12 poeng. Og applausen skulle tyde på at Israel fikk 12 poeng, og da skulle de ha 111 poeng. Og Østerrike fikk 3 poeng og går opp til 6 poeng. Og vi skal høre hva den tyske juryen har kommet fram til. Irland får 5 poeng opp til 52. Italia får 2 poeng opp til 40. Frankrike får 10 poeng opp til 70. Royaume-Uni 8 poeng. United Kingdom 8 poeng. England får 8 poeng opp til 36. La Suisse 6 poeng. Sveits får da 6 poeng opp til 41. La Belgique 3 poeng. Belgia får bare 3 poeng opp til 79. Pays-Bas 4 poeng. Nederland 4 poeng. Monaco 7 points. Monaco får 7 poeng opp til 72. Og Israel får nye 12 poeng opp til 123. Østerrike får 1 poeng opp på 7 poeng. Norge har ennå ikke fått noe poeng. Vi ligger på siste plass. Foreløpig.
Monaco's jury. Italy 8 points. Italy 8 points. Italia får 8 poeng, opp til 48. France 5 points. France 5 points. Frankrike får 5 poeng til 75. Espagne 4 points. Spania 4 poeng, opp til 32. Royaume-Uni 7 points. United Kingdom England 7 får 7 poeng, opp til 43. Suisse 2 points. Og Schweiz får 2 poeng, opp til 43. Belgia får 12 poeng, full score. Fra Monaco. Pays-Bas 1 point. Netherlands 1 point. Nederland får 1 poeng. Til 13. Allemagne 10 points. Tyskland får 10 poeng, opp til 66. Luxembourg 6 points. Luxembourg får 6 poeng, opp til 59. Israel 3 points. Og Israel får bare 3 poeng. Men fremdeles leder Israel med 126. Og med Belgia på annen plass med 91. Allô. Vi skal høre fra Athen. Allô, la Grèce. Allô, Paris. Oui. Ici Athènes. Voici les résultats du jury grec. Irlande, 10 points. Irlande, 10 points. Irlande får 10 points fra Hellas. Opp til 62. Italia får 2 points opp til 50. France, 8 points. Frankrike får alles opp til 83. Espagne 6 points. Spain, Spania får 6 poeng opp til 38. Royaume-Uni 3 points. England får 3 poeng opp til 46. Belgia får full score. Belgium 12 points. En belgisk sanger og tekstforfatter og komponist som litt glad her. 7 points. Tyskland får 7 poeng, opp til 72. Monaco, Monaco får 4 poeng, opp til 76. Luxembourg får 1 poeng, opp til 60. Israel får 5 poeng, opp til 131. Merci Athènes. Eh bien Israël mène toujours par 131 points, suivi de la Belgique. Kampen står fremdeles mellom Israel og Belgia. Vous apercevez au bas de votre écran, qui suit avec beaucoup d'intérêt les résultats, vous vous en doutez. Hello Denmark, may I have your points please? Oh, vi I Danmark. Hello, Paris, Copenhagen calling. Here are the results of the Danish jury. France, 8 points. France 8 points. Frankrike har 8 poeng opp til 91. Spain 12 points. L'Espagne. Spania får full score opp til 50 poeng. 3 points. How many points? 3 points. 3 points for Switzerland. 3 points pour la Suisse. Switzerland 3 points. Schweiz får 3 poeng og går opp til 46. Netherlands 5 points. Les Pays-Bas 5 points. Nederland får 5 poeng og går opp til 18. Germany, point, Tyskland får 1 poeng opp til 74. Monaco 10 poeng og går opp til 86. Hellas får 4 poeng opp til 47. Luxembourg, 7 points, Luxembourg får 7 opp til 67. Israel får 6 poeng opp til 137. Austria, og Østerrike får 2 poeng til 9 poeng. Fremdeles er stillingen I teten og I bunnen uforandret. Og vi får høre hva juryen I Luxembourg har å si. Irland 10 poeng. Irland får 10 poeng, opp til 72. Italia får 3 poeng, 53. Frankrike får 1 poeng.
92. Espagne, 2 points. Espagne, 2 points. Spania får 2 poeng. 52 poeng. Royaume-Uni, 5 points. England, 5 points. 5 poeng. Opp til 51. Suisse, 8 points. Suisse, 8 points. Schweiz får 8 poeng. Opp til 54. Belgique, 7 points. Og Belgia får 7 poeng og kommer opp på 110. Nederland, 6 poeng. Netherlands, 6 poeng. Opp til 24. Grèce, 4 points. Grekland får 4. Israel, 12 points. Israel får full score. Det vil si 12 poeng opp til 149 poeng. Merci infiniment, Luxembourg. Merci infiniment. Bonsoir. Alors, je vais appeler maintenant Israël. Hello, Israël. Hello, may I have your points, please? Here are the results of the Israel jury. Jaha. France, 5 points. Frankrike, 5 poeng opp til 97. Spain, 6 points. Who? Spain. Spain, 6 points. Spain, Spain. 6 points. Thank you. Prøvendig, Spania. 7 poeng, 6 poeng opp til 50. United Kingdom 2 points, Royaume-Uni 2 poeng. England 2 poeng opp til 53. Switzerland 1 point. La Suisse 1 point. Schweiz 1 poeng til 55. Belgium, Belgia får 7 poeng opp til 117. Nederland 12 points. Les Pays-Bas 12 points. Får 12 poeng opp til 36. Germany, 3 points. Tyskland 3 poeng opp til 77. Monaco får 8 poeng opp til 94. Hellas får 10 poeng opp til 61. Danmark får 4 poeng opp til 11 program. 11 poeng om forlåelse. Thank you very much, Raftodot Yerushalayim Al-Chitou Kapeula. Merci. Eh bien, j'appelle maintenant l'Autriche. Bonsoir, Vienne. Og det den neste siste juryen som skal uttale seg. Bonsoir, Paris. Det den østerriske juryen. Voici les résultats du jury autrichien. Irlande, 6 points. Irland får 6 poeng. Ireland, 6 points. Opp til 79. 12 points. Frankrike får 12 poeng fra Østerrike. Opp til 109 poeng. Spania 7 poeng. Spain 7 poeng. Spania får 7 poeng opp til 65. England får 5 poeng opp til 58. Schweiz får 10 poeng. Opp til 65 poeng. Belgia får 4 poeng opp til 121. Monaco får 1 poeng fra Østerrike, det 95 poeng på Monaco. Og Hellas får 3 poeng opp til 64. Danmark får 2 poeng. Danmark 2 poeng. Opp til 13. Israel, 8 poeng. Israel, 8 poeng. Israel får 8 poeng opp til 157. Merci, bien. Eh bien, c'est toujours Israël. Ja. Avec 157 points. La Belgique est derrière avec 121 points. Allô, la Suède. Vous êtes les derniers à voter. Pourriez-vous me communiquer? Den siste juryen skal nå avgjøre. Og det vel egentlig ingenting som kan forskyve teten. Irland får 8 poeng opp til 86. Frankrike får 10 poeng opp til 119. England får 3 poeng, 61. Belgia får 4 poeng, 125. Nederland 7 poeng. Germany 7 points, 37. Allemagne 7 points. Monaco, 12 og Tyskland 84. Monaco, 12 points. Monaco får 12 poeng opp til 107 poeng.
Greece, 2 points. La Grèce, 2 points. Hélas, for 2 points, up till 66. Luxembourg, 6 points. Le Luxembourg, 6 points. Luxembourg, for 6 points, up till 73. L'Autriche, 5. Og Østerrike får 5 poeng. Og 14 poeng på Østerrike. Vi har en vinner. Det Israel. Israel for la chanson Ah-Bah-Nee-Bee. Lykken stor. Lykken stor. Ah-Bah-Nee-Bee var titlen på sangen. Izhar Cohen et le groupe Alphabeta. La victoire donc à Israël. Det Izhar Cohen og Alphabeta som nå skal kjøre en æretrunde i at toppen kommer opp. Ja, det var da Ah-Bah-Nee-Bee, melodien fra Israel som vant. Yehudi Manor har skrevet teksten, som jeg tidligere har sagt en av Israels best kjente lyrikere. Komponisten med her I kveld, hun dirigerer, hun heter Norit Hirsch. Selon l'usage, ils vont interpréter une seconde fois. Og mens de nå på vei opp heisen, så litt utålmodig klapping her nede på benkeradene. C'est l'émotion. Ils sont un peu en retard. Et bien voilà, le groupe. Sammen med generaldirektøren for fransk fjernsyn. Vi venter på Izhar Cohen og Alphabeta. Det siste vi så til dem var at de gikk inn I heisen. Og nå slutter vi vel vise seg. Merci pour eux. Franchement, on est pas tout seul, non? Le groupe est prêt, le voilà. Voilà, attention. Damel, attention. Les voici. Voilà, comme les. Vinnerne av Melody Grand Prix 1978. Izhar Cohen og hans gruppe Alphabeta. Bien voilà, il ne nous reste plus qu'à souhaiter aux gagnants une longue et brillante carrière, enrichie de nombreux succès. Vous remercier à vous tous, centaines de millions de téléspectateurs, d'avoir passé cette soirée avec nous ce soir. Gruppen består av une très agréable fin de soirée. Nihama, Shuyam, et en vous quittant, bien sûr, nous allons vous inviter une dernière fois à écouter cette chanson chantée par Izhar Cohen et le groupe pour Israël, en vous rappelant Dette spesielt håndplukket av Izhar Cohen for å være med I denne gruppen. Og med Ah-Bah-Nee-Bee, innslaget fra Island, bortsett fra Israel. Merci. Og med den melodien sier vi takk for oss her fra Paris. Og vi sier da på gjensyn om et år. Takk for oss.
vie à mort.